Et spørsmål som går igjen er, skal jeg velge bensindrevet, skal jeg velge elektrisk, hva er fordeler og ulemper nå? Blokken er jo like god kvalitetsmessig. Bensindreven har mest trekkraft, 220 kg trekkraft. Og der du har en bensinmotor, så lager jeg en del støy. En elektriske, den har 150 kg trekkraft, den er jo mer eller mindre støyløse. Men utstyr av tromler og føtter og gaffler og bommer og sånn, det er helt likt. Det eneste er at det her i den elektriske følger med ledning. Du er nødt til et batteri i båten. Og her er klar å sette på batteriet, sikringholderen, 40 ampere sikring og kontakt. Og så er det 1 meter og 25 cm med ledning med kontakt på blokker. Så her er 5 meter og 25. Du kan også få 6 meter ledning hvis du heller det vil ha, hvis du trenger det. Og jo lengre ledning, jo mer spenningsfall. Så ikke for lang. Ikke være redd for å korte de inn hvis du ikke trenger å ha så lang ledning.